kanske på Siris da, men godt nytt år. Godt å starte på nytt. Det å få en ny start. Så det jo litt underlig da, at vi har en dag i året som vi tenker at nå blir det nytt. Nå får vi et nytt år. Egentlig så er det jo hver dag. Har vi et nytt år, en ny dag, en ny uke, en ny måned. Fremfor oss. Jeg har ikke lyst til da, før jeg begynner. Da jeg jo egentlig begynt da. Å lese et dikt for dere. Vet du om Elin kjøpte gatemagasinet klar her før jul. Og i det så stod der et dikt. Som jeg synes talte veldig til med. Og det lyder som så. Den gangen vi kom til verden, da fikk vi en presang. En nøste med vår skjebne, og ingen vet hvor lang. Da la vi alle masker opp til livets strikketøy. Der vil det stå i mønstre når vi jukset og vi løy. Hver maske er en dag, og hver omgang er et år. Og alt vi gjør og sier i strikketøyet står. Og mister vi en maske og lot den rakne ned, det bare kan hende denne vi aldri mer fikk se. Noen har et strikketøy med varme farver i. Det de gode strikkersker som kjærlighet kan gi. Men alle må vi strikke med de garnene vi har fått, selv om det av og til kan virke kjedelig og godt. Og når vi så blir eldre, da tenker vi som så. Hvor mye er tilbake av livets strikketråd? Vi håper at det holder, slik at vi kan felle av. Så tomme strikkepinner blir korset på vår grav. Og møter vi Sankt Peter som vokter himmelens port, vi gir ham strikketøyet med alt som vi har gjort. Da gransker han den nøye og sier, kjære barn, her oppe har vi bruk for en mengde oppreksgang. Da vasker himmelens engler vår gang så rent og hvitt. De glatter det og ordner det til det blir knyttefritt. Da legges det legges så på lager så mykt og fint og bløtt. Kan hende det skal brukes til barna som blir født. Så kunne vi ha hele forfatteren, men det står ukjent forfatter. Og det tenker jeg, men når jeg leste det, så tenkte jeg at dette er et menneske som har kjent på livet. Som har kjent på egen tilkortkommenhet. Som har kjent på alle knutene der vi juksa og vi løy. Og har kjent at det kommer en dag til og står foran en som vasker alt hvitt. Halleluja. Det er vårt mål. Det er vårt håp. Og det er vår lengsel å se alle mennesker stå der og kjenne og smake at Herre er god. Herre, takk for det at du skal tale til oss akkurat nå. Herre, takk for det at jeg kan få lov til å stille meg frem for deg i visshet om at du har talt her. Du har gitt, og du vil gi, og du vil tale. Herre, gi oss å høre med hjerte og med sinn, hva du vil tale til oss i formiddag. Amen. Når du fikk sms'en, så handler temaet i dag handler om menneskebygging. Så dette er hva du tenker da. Ja, er det noe vi mennesker kan bygge? Du står jo så flott i skriften, at hvis ikke Herren bygger huset, så bygger bygningsmannen forgjeves. Og det er evig sant. Men noe som er like viktig, det er det at Gud har kalt oss til å være med å bygge. Gud kunne ha bygd alt alene, han kunne ha sette alt i stand, sånn at klokka begynte å gå, urisen begynte å tikke rundt, den
lille og den store, og alt gikk sin vante gang, monotont og av seg selv. I stedet for så valgte han å ha oss med. Det uforutsigbare, den løskanonen den enkelte av oss måtte være, sier Herren. Vet du hvor, Sønnavild, jeg vil ha deg med som din bygningsmann. Kan ikke du være med og bringe mitt rike ut, sånn at mennesker kan se deg med? Hvilken fantastisk Gud vi har. I Romerbrevet 16:1-2, så står det: Jeg anbefaler vår søster Føbe for dere. Hun er en diakon fra menigheten i Kenkve. Ta imot henne i Herren, slik det sømmer seg for de hellige. Gi henne den hjelp hun måtte trenge av dere. For hun har selv tatt seg av mange, også meg. Så tenker jeg, kan du og jeg si om oss, oss selv, jeg er en person som føder. Jeg er en person som har satt meg fore å hjelpe andre. Mitt mål i livet er å styrke andre. Gi andre mot. Støtte den som lider. Være hos de som har det vondt. Det som en veldig ofte ser, og som en veldig ofte tar seg selv i, ja, det er utrolig lett å være kritisk. Kanskje spesielt overfor seg selv. Kanskje spesielt over sin egen gjøren og lag i det å være et menneske og skulle være til velsignelse. Nei, det er ikke så rare greiene, skjønner. Da er min utfordring til oss, ja, for at jeg skal være til velsignelse for andre. Og for at jeg skal kunne være et lys for andre, så er jeg helt nødt til å ha lys i meg selv. Det å være kritisk overfor seg selv, det å være lite aktsom i forhold til dine egne talenter. For hva ligger i det å ha talent? Vi har jo sånne talentialer, vi har X-faktor, vi har alle disse her opptredene der folk skal vise hva de duger til. Og jeg tør melde det at det er ingen av de som møter opp der som ikke tror at de kan. Selv om vi som sitter og betrakter av og til tenker at du tør. Men kan de i alle fall beundre motet vises og evnen til å tro at de kan berike andre med sin opptreden. Og bare der tenker jeg at vi har noe å lære. For vi å få lov til å tro at Gud har gitt meg, lille meg, en mulighet for å være til velsignelse for andre. Være et lys på veien for andre. Og det vi ser her i Romerbrevet er at Paulus, han roser Føbe. Han sier at hun har tatt seg av mange. Og antageligvis så var Føbe en ganske så velstående dame i sitt samfunn. Hvor mannen var, det vet vi ikke, for det sies ingenting om. Men hun var til velsignelse for mange. Og jeg tenker sånn at i 2018, som vi er gått inn i nå, og vi lever i en kultur der meg og jeg er utrolig viktig. Det har blitt sånn at det er meg og mitt som er viktig.
Det å få lov til, som jeg sa i innsettelsen av det livet, det å få lov til å glede andre, er kanskje noe av det største vi gjør. Mennesker som er bare opptatt av seg selv, og seg selv, og er seg selv nok, er veldig ofte tunge mennesker å være sammen med. For de får aldri nok. Det vi ser med Føbe her, er at hun var en person som fremstod som en vinner. Samtidig så sto hun opp for andre. Hun var en overgitt og en modig venn som kjempet den kampen for de som var frelst, som lei under forskjellige ting, som var fattige, som var satt på sidelinjen, som hadde problemer. Hun førte sak for de fattige sånn at de fikk sin rett. Og det var ingen selvfølge på den tida. Og det å stå der og kjempe den svakes rett, ofre seg for andre, har veldig ofte omkostninger i seg. Men den har jo noen vanvittige gleder i seg. For det å få lov til å være i den standen at man er til velsignelse, så vil du høste velsignelse. Og vi har veldig lett for å si det som står i 1. kor 12:6. For om ett lem lider, så lider alle de andre med. Og om ett lem hedret blir hedret, så gleder alle de andre seg. Og hvordan får vi det til? At når din lidelse blir min, og din glede blir min, hvordan får vi det til? Jo, vi tror vi må begynne å elske oss selv. Det høres ganske forferdelig ut å si, men jeg tror vi må begynne å bli litt glad i oss selv. Kanskje vi skal begynne med en sånn morgenøvelse, en morgengymnastikk. Når du står opp om morgenen, før du nesten har fått vann i ansiktet og glotta litt på rynkene, så kan du stå i speilet, og så kan du si til deg selv, nei, men så flott at du er her, altså, Lari. Utrolig hyggelig å møtes som en person så tidlig på morgenen. Og så blir. Jeg vet ikke om du kan si det, men jeg tror jeg kan si det. Jeg er utrolig kvitt på morgenen. Jeg takker min Gud for at jeg får lov til å være det. Det er det som er slett på kvelden, så jeg er enig med Lovini når han tar kveldsvakten, så tar jeg meg bare vakten. Ikke sant, Lovini? Så slipper vi å slite oss ut. Men når du investerer i en annen person, da gir du deg selv en gave. Tenk på det nå. Nettopp av den grunnen at du kan ikke lyse opp en annen sti uten at du har lys i deg selv. Og samtidig, som jeg sa, så vil de åndelige belønningene oppveie alle jordiske kompensasjoner. Efeserbrevet 6:8 sier, og dere vet at Herren, Gud, skal gi hver enkelt igjen for de gode han gjør, enda han er slaver og fri. Han, som er rik nok for oss alle, han skal gi. Og når han får lov til å øse ut, da får du nok. Og du har noe som ingen andre kan gi. Det å få lov til å være med på å gjøre et annet menneskets liv bedre. Det å få lov til å styrke en annen. Gi et annet menneske en oppmuntring. Oppleve
Å få lov til å gi noe en annen trenger. Det å vise sin neste at på tross av så har du tro på vedkommende. De fleste som har suksess i livet kan skrive under på at det var ikke alle som har det som Donald Trump. At de har suksess første gang de prøver. De fleste av oss må prøve mange ganger før suksessen står der. Før vi har fått det til. Så vet jeg ikke om du har hørt historien. Det var to menn. Begge to var ganske syke. Og de lå på sykehus og delte rom. Han ene, han var så syk at han kunne bare ligge på ryggen og se i taket. Og han lå innerst i rommet. Han andre var jo syk, men han kunne nå klare å sitte oppe på senga en time om dagen. Og han hadde senga si ytterst ved vinduet. Og den timen han satt oppe hver dag, så beskrev han for vennen sin, som det jo blei for det de delte rom, hvordan livet arta seg på utsida. Han beskrev parken som han så på utsida av sykehuset, med dammen som var der, og endene som svømte rundt, og alle fuglene som kom til vannet for å drikke. Han beskrev alle menneskene som gikk der, og alle barna som lekte på plenen. Han fortalte den andre alle disse skiftningene i lysfargene når sola kom opp og kastet skygger over landskapet. Han beskrev med stor glede alle disse som gikk og holdt hverandre i hendene, og hvordan de viste hverandre kjærlighet. Og det var så levende at han som lå innerst i rommet, han måtte smile, for han så for seg hvordan disse elsket hverandre. Så går det sånn at han ved vinduet, han dør av sin sykdom. Så blir han som har vært innerst i rommet, han friskner litt til og blir flyttet ut ved vinduet. Og når han reiser seg opp ved hjelp av sykepleieren og ser ut av vinduet, så ser han rett i en murvegg. Så blir han litt forvirret. Så sier han til sykepleieren, men gir han lite nærmere. Det var jo ikke dette han beskrev. Hvordan kunne han? Så sier sykepleieren, men han var jo blind i tillegg. Men han gjorde det for å oppmuntre det. Han gjorde det for å gi hverdagen din litt lys, når du var innerst i rommet. Så tenker jeg, han fortalte ikke sannheten, at han så i en murvegg. Men han løy heller ikke, for han så ikke murveggen heller. Men han fortalte det som han visste den andre ville bli glad for å høre. Han fortalte noe han kanskje hadde sett den gangen han så. Og som han visste ville være til oppmuntring for den andre. Livet som går. Mennesker som elsker hverandre. Naturen som går sin gang. Sola som står opp. Fuglene som drikker av vannet. Og som lever. Romerbrevet 15:2. Hver enkelt av oss skal tenke på det som er godt for vår neste. Det som bygger opp. Gud vil at vi skal være med og bygge opp. Ikke rive ned. Og jeg vet ikke om du tenker på det veldig ofte, men ord har en egen kraft i seg. Det er ikke bare mine ord,
Det er ikke bare Guds ord, men det er dine ord til din neste har kraft i seg. Ord har en egen evne til å skape hva det sier. Gud skapte ved å tale, han bød og det sto der. Vi har ikke den makta, men ordene våre har likevel makt til å skape forandring, skape glede, skape sorg. Når du ser din neste, når du våkner opp med din ektefelle, når du spiser middag med din ektefelle, det du da sier, så pen du er, så flott du er, så kjekk du er, så skaper det noe. En dame som er forelska, en jente som er forelska, og som har fått det bekrefta av sin tilkommende eller sin ektefelle, vil veldig ofte blomstre. Når en lærer sier til eleven at de er flinke, så vil de veldig ofte respondere med iver for å bli enda bedre. Når foreldre forteller barna at de er elska, så vil de veldig ofte respondere positivt på det. Romerbrevet 15:1 sier: vi som er sterke, må bære de svakes svakheter. Og ikke tenke på oss selv. I vår meg-kultur, meg og mitt, så kan vi få mange av oss som sliter med eget bilde av tilkortkommenhet, fortone seg sånn at vi kanskje ikke tror vi har noe å bringe vår neste. Men vit at når en sang kan åpne øynene som er lukka av mismot, når et smil er begynnelsen på et vennskap, når ett tre er starten på en hel skog, når én stemme kan forvandle en hel nasjon, når én berøring kan vise at noen bryr seg, ja, da har vi alle noe. Det er bare opp til oss, den enkelte av oss, å velge. Mye av det som står her, innenfor disse permene, er Guds oppmuntring til oss. Nytestamentet viser kanskje på det aller beste Guds oppmuntrende natur. Jesus sier at jeg er nødt til å gå bort. Og det han sier ved å bare si det, er at jeg er nødt til å dø for dere, for jeg elsker dere. Men når jeg da går bort, så skal jeg sende dere talsmannen. Og hvem er talsmannen? Jo, det er han som kommer med oppmuntring. Det er han som kommer med korrigering. Skal vi se om det er videre? Det er han som kommer med ordet til trøst, til glede, for at vi skal orke å holde ut. Løfte blikket, se fremover. Ikke gå og se på skotuppene våre, men se opp på ham som har ofret alt for oss. Og vite det, at det er kalt til som troende, som frelst, og se min neste med Jesu øyne og si: så flott at du er her. Jeg er så glad for å se deg. Det er så gildt å være sammen med deg.
for at vi skal klare livet best mulig, så ble vi gitt Guds ord. Så ble vi gitt den hellige ånd som rettesnor. Og så ble vi gitt frelse i Jesu navn. Og så ble vi gitt fellesskapet med hverandre. Gud vil fellesskap. Han vil at vi skal være gode med hverandre. Er det noe jeg har som ønske for 2018, så er det at vi som menighet skal begynne å praktisere godhet mot hverandre. Vi skal ha en godhetsuke i slutten av mai og helt i begynnelsen av juni. Da skal vi vise omegnen her godhet. Men la oss begynne nå i januar å øve seg på godhet med mot hverandre. Sånn at det faller seg veldig naturlig. 1. Tessalonikerne 2:3-4 så står det: For det ligger ikke villfarelse eller urene motiver bak vår forkynnelse. Vi farer heller ikke med svik. Nei, Gud selv har prøvet oss og betrodd oss evangeliet. Derfor taler vi som vi gjør. Ikke for å gjøre mennesker tilfreds, men Gud, han som prøver våre hjerter. Vi trenger formaning. Vi trenger beroligelse når vi går gjennom prøvelser og motgang. Vi trenger noen å holde i handa. Vi trenger noen som legger handa rundt oss når livet smerter, når livet er tungt. 1. Tessalonikerne 5:14. For dere, søsken, har fulgt eksempelet fra Guds menighet i Judea. De som er i Kristus Jesus. Dere har måttet tåle det samme fra egne landsmenn som de har måttet tåle fra jøden. Vi trenger forsoning og gjenopprettelse til de som har forvinnet seg. Til de som har gått feil. Når jeg har gått feil, når jeg har noe som ikke skulle gjøre, så trenger jeg at andre kommer og sier: Kom igjen, Stenheim. Vi tar noen nye tak her. Vi legger bak oss det som var, og så ser vi fremover mot det som skal komme. Det er nettopp det som er frelse. Det er å vende om. Jeg tenker når livet vårt er som om det står på stupet, og noen roper nei, vend om, da tar jeg ikke ett steg frem, men da snur jeg meg for å gå bort fra kanten. Galaterbrevet 6:1. Mine søsken, hvis en av dere blir grepet i et feiltrinn, må dere som har ånden hjelpe ham til rette. Men gjør det med ydmykt sinn, og pass deg selv, så ikke du blir fristet. Vi er satt under samme kår. Vi har den samme muligheten. Og to øyne ser ikke like godt som fire. Men vit at vi er helt avhengig av Jesus og hverandre. Og hverandres godhet for å komme i mål. For at jeg skal bli den beste utgaven av meg, så trenger jeg dere. Og jeg trenger at dere ser meg velvillige på meg. Og vit det, at av og til så trenger jeg å bli tatt til rette. Men veldig ofte så er mine feil og mine mangler veldig synlige for mitt indre øye. Men jeg trenger at noen ser min godhet og velvilje på meg. Jesus trodde på sine disipler. Når Jesus står på Oljeberget den siste dagen sammen med disiplene sine og kommer med misjonsbefalingen, så
Samtidig som han har 3 års erfaring med disse fiskere og tollere og syndere, så har han tro på dem. Han sier ikke ja, jeg vet ikke om dette går, men nå har jeg jo vært sammen med dere i 3 år, og jeg er litt skeptisk, men kanskje, ja, hvis dere tar dere skikkelig i nakken, så kan det være at det går bra. Nei, han sier, gå ut i all verden. Kanskje det var nettopp det, at Guds styrke, sammen med vår svakhet, kanskje det var nettopp det som skulle til. Og i Matteus 5, dere er jordens salt. Men hvis saltet mister sin saltkraft, hvordan skal det da kunne bli salt igjen? Da er det godt for noe av det å kaste ut, blir tråkket ned av mennesken. Her får vi en oppmuntring eller en tilrettevisning om at vi skal hindre forhåndløse. Dere er verdens lys, og en by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Men man tenner heller ikke en lampe og setter den under et kar, men i en lampeholder. Da gir det lys til alle som er i huset. Vi er kalt til å være lys i mørket. Og lyset behøver ikke å tenke at nå skal jeg fordrive mørket, for det er lysets natur, at da må mørket vike. Men så, på samme måte skal dere la lyset dere skinne for menneskene. For hvem? For menneskene, slik at de kan se de gode gjerningene dere gjør, eller gjerningene deres, og ære deres far, han som er i himmelen. Lov meg at ikke dere sier at jeg leser lite. Det skal være synlig for alle. Hvorfor? Jo, for at de skal ære deres far i himmelen. Slutt å gjemme deg bort. Slutt å være skamfull. Bli glad i deg selv. Vær god mot din neste. Og gjør Guds gjerning. Gå til Guds tjeneste, bli oppmuntret og tilrettevis, få mat for sjelen og kroppen, og gå ut og gjør en Guds gjerning, så menneskene kan se at Gud er Herren, og han kan få all ære. Herre, takk for det at du taler til oss. Takk for det at du underviser oss hver dag. Hver dag så kommer ditt ord til oss, hvis vi setter oss ned og åpner Bibelen. Og Herre, takk for det at du har gitt oss ånden, som skal rettlede oss og vise oss til den hele og fulle sannhet. Sånn at vi kan gå ut og være til velsignelse. Være til oppmuntring, være til rettevisning, være til sannhet og godhet og miskunnhet for vår neste. Så ditt rike kan bli synlig midt i blant oss. Og Herre, vi har ikke noe å skamme oss over. Vi tilhører deg, og vi er frelst av nåde. Satt på denne jorda for å være til velsignelse for hverandre. Inntil den dagen du kommer igjen og henter dine. Herre,
Må 2018 bli et år hvor vi får lov til å øve oss og øve oss og øve oss igjen og igjen på å være først gode mot oss selv, for igjen å være gode mot vår neste, så ditt rike skal bli synlig.